klokka kvart over ti. Mikkel og Petter har vært oppe en time. Jeg har vært oppe, jeg også, men jeg har ligget ned I senga litt ekstra. Sånn ikke før klokka var tre I natt. Og det var jo fint, siden vi, jeg tror vi gikk ned og la oss rundt ti. For vi hadde noe, var fortsatt noe av maten vi lagde her om dagen, så vi måtte pakke ned I går, etter jeg hadde redigert vloggen. Så, altså det var å pakke bort, men vi måtte fordele det opp sånn at vi kan fryse det. Så vi måtte gjøre det, så jeg tror vi var nede I senga ti over ti. Og så sa nei, jeg tre. Gøy. Så når Mikkel våkna halv ni I dag, så tok Petter og Mikkel og sto opp, og så tok jeg og ble I senga litt lenger. Hei, Mikkel! Så nå skal vi skjønne for meg noen frokost. Jeg vet ikke om Petter har spist det. God morgen. Det lørdag I dag. Når jeg våkna, så var jeg nesten litt sånn halvveis overbevist om at det var fredag. Jeg glemte litt grann at... Nei, søndag, men jeg glemte litt grann at det var fredag I går, fordi vi var hos Maria dem, så... I hodet mitt lagde jeg bare at, ja, selvfølgelig, da var det lørdag. Men det var det ikke, det var fredag. Så på en måte så har jeg fått en ekstra helgedag. I dag så skal jeg til Guro og Petter, og mamma kommer til Guro og Petter, for vi skal spise middag sammen der, men jeg skal dit litt tidligere. Og I morgen så skal vi på Funny Farm, det hadde jeg helt glemt. Men det gleder jeg meg også til, så den helgen her tror jeg kommer til å bli veldig, veldig fin. Jeg har vært og hentet Pia, og nå det tid for lunsj for Mikkel, så vi har en brødskive med smørost, en med leverpostei, og så får han også litt bringebær som han kan smake på. Jeg på vei inn på rommet til Mikkel, fordi jeg må... For det første, så har jeg kjøpt en drikkeflaske til som ikke jeg finner plutselig. For det andre, så skal jeg legge inn noen klær her, fordi... Når vi var I Malmö nå sist, så fikk vi jo en del klær fra pappa og Elena. Men det I litt store størrelser, så de passer ikke. Tenker etter, så skulle jeg egentlig ha fått sjekket de tingene her også. Hvilken størrelse det Nå vet jeg ikke hva jeg vlogget. For det her vel 80, tror jeg. Skal vi se. Kanskje ikke. Fordi så skal det bare se da skal vi se nei, det 92 yes jeg må finne denne drikkeflaska hvor kan jeg ha lagt den hen da fant den med en gang så det jo veldig greit Hadde tydeligvis mer kontroll enn det jeg trodde. Det var gøy, altså! Wee! Ok, jeg var nær, husker jeg. Wee! Klokka har blitt 10:30 faktisk. Ja. Hei også. Guro nå slipper meg av hjemme. Vi har sett på Fantastic Beasts, The Secrets of Dumbledore, Secrets of Dumbledore, et eller annet sånt. En tredje som kom nå nettopp. Ja, jeg vet ikke helt hva tiden var. En sånn som så, jeg vet ikke. Vi ikke sånn kjempefornøyd. Altså, jeg ikke sånn kjempefornøyd, men egentlig. Nei, altså, jeg klarer ikke helt å putte fingeren min på hva det var, men jeg bare synes ikke han nødvendigvis var sånn kjempeimponerende. Jeg tror også at jeg har en litt sånn avsmak på grunn av at jeg synes det var veldig urettferdig det de gjorde mot Johnny Depp. Ja. Men samtidig så hadde jeg lyst til å se den på grunn av
fordi man har lyst til å støtte de andre skuespillerne som man liker godt på en måte. Ja. Men jeg, for hver gang han som tok over rollen kom på skjermen, så var det sånn, oh, også hadde Johnny Depp gjort det her. Ja. Ikke sant? Altså, jeg vet ikke, jeg bare syns... Ja, så skjønte jeg ikke, for jeg syns han Jude Law, han var ikke ordentlig britisk. Altså, jeg vet at han britisk, men det var noen ganger når han pratet, så var det akkurat som han prøvde å ikke være britisk. Ja, og liksom, så, nei, jeg vet ikke det. Ok. Men, før vi sier ha det, så må vi få med en bursdag i morgen, og det er bursdagen til Cornelia. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen. Boop, boop. Og så kan vi si god natt og sov godt, og så kan jeg gå inn til meg. Og så ses vi i morgen. Ja, vi når vi skal på Funny Farms. Funny Farm i hvert fall. Ja, Funny Farm. Ja, det høres ut som sånn gammeldags Facebook-spill. Men vi ses jo også i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi.